Det har aldri vært så enkelt å administrere DDSCAD-prosjektene dine, som er den forbedret startsiden og nye prosjektnavigatoren i DDSCAD 16. Startsiden fungerer nå som et knutepunkt både for å søke opp eksisterende samt opprette nye prosjekter. Du kan velge å åpne ønsket arbeidskatalog. Prosjekter i den aktive arbeidskatalogen vises med miniatyrbilder. Du kan også velge mellom denne lista og dine nylige prosjekter. Ved å klikke på nåla kan du legge til prosjekter i favorittlisten. Du kan også sortere prosjekter dine som du ønsker i denne lista. Bruk søk etter prosjekter-feltet om du ønsker å søke etter prosjekter på flere steder. Når du oppretter et nytt prosjekt på startsida, kan du også velge foretrukket disiplin. En annen unik funksjon i DDSCAD 16 er den nye prosjektnavigatoren. Her kan du opprette nye modeller, eller velge eksisterende modeller, samt velge disiplin du ønsker å jobbe med. Prosjektnavigatoren viser hele innholdet i prosjektet ditt, for eksempel forskjellige modeller, sentralinformasjon eller automasjonsmodellene, i en tydelig arrangert trestruktur. I tillegg kan du kopiere hele modeller til en etasje over eller under. Denne funksjonen sparer deg enormt mye tid om bygningen har flere etasjer med samme oppsett. Som du ser, så får du et bredt utvalg av nye funksjoner for å lettere administrere prosjektene dine. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varsler om nye videoer.